Hallo og velkommen til Mineren. I dagens episode skal vi spille Bedwars med Lars. Si hallo. Hallo. Ja, det var Lars. Bedwars, det vet dere ikke hva går ut på. Det er til å ta sengen til de andre, og så dreper de. Og der er Lars, han der. 5002 strål. Ja, så nå prøver vi bare å samle gull. Sånn at vi kan lage den beste buen. Nei, jeg skal lage sverd. Haha, jeg tok gull fra han. Men vi er plaget, så det er ikke noe å si. Jeg er blå, og vi er 13 spillere. Og Rauge er 5. Og det er deg. Der kommer gull. En der. Og en der. Nå kan jeg lage et sverd. Lars, du må snakke. Ja. Ja, okay. Snakk. Snakk i vei. Nå skal jeg prøve å lage. Du kan ikke bli lei av deg. Sverd. Ja. Jeg må se, jeg trenger en gull. En. Okay, der kommer. Nå skal jeg lage et sverd her, og så en tusenvis av sand. Ok, hvor er de mannene da? Vi ser det ikke. Du finner en plass. Sånn. Oi, sånn. Jeg glemte å kjøpe mat. Da må vi gjøre det. Det er viktig å ta mat, vet du. Oi, jeg trenger mat. Jeg trenger mat. Øyebrå. Ja, ok. Bare lage gru. Sånn, plenty nok. Ok. Uten. Nei! Så, ja. Da lager vi det sverdet. Og så, ja, da kan vi ikke... Vi kan lage ei kiste. Eite. Nei. Så må vi lage armer. Den har ikke råd til, jeg må kjøpe den. Yes! Og så tar vi det på. Her kjøpte jeg ikke sko. For gale. Okay. Nei, og jeg hadde ikke mer. Ah, shit, jeg trenger ikke sko. Så er det bare til å finne plassen jeg skal bygge på, da. Jeg må bare ta litt gul til. Og Lars, finnes du her? Ja, jeg finnes, og nå holder jeg akkurat på å lete til de mannene som jeg strever med å finne. Mannene, de du kjøper sånn. Altså, hva heter dine? Villager, tror jeg. Villager. Nei, jeg har glemt ut! Jo, det er Villager. Jo, sikkert. Ikke. Det var ikke det som var poenget nå. Nei, det var ikke det. Jo. Nei, en blå har lefta. To! Ha! To blå! Hjelp! Okay. Her er de vel, vet du. Her er det de holder på å bygge. Ja. Da bare bygger jeg oss tett. Super. Her, sånn. Sånn at vi ikke blir skjøten på imens vi er bak her. Sånn. Der. Den og den. Sånn, der. Sånn. Vil han lage mer? Og det kan jeg hjelpe han med, vet du. Lage sånn og sånn som de. Sånn, da har jeg akkurat lagt meg en armor, så jeg skal ta på meg slett. Ja, så. Skal vi se om jeg kan hjelpe han. Ok. Wow, de skytter. Ok, her kommer Mr. Lars, som har sverd. Det er ikke mange på laget som liksom står oppe i gullplassen, og liksom det eneste de tenker på, liksom. Kom. Lars, hva må vi bygge her? Ja, jeg er på vei. Men vet du hvor det er. Jeg holder på å bygge. Å, det var en blå som killet en Rauge. Bra. Jeg elsker deg, blå. Shabby hacker. Lars, lukker du igjen døra? Ja. Hva gjør du? Jeg gjør det en.
Hjelp, de kommer. Ok, her kommer vi. Tyskerne kommer, yippie, hjelp. Her blir det 3. verdenskrig. 3. verdenskrig. Tyskerne kommer. Ja, møte gull. Wow, de skyter. Nei! Hjelp! Det er ikke krise, da. Ok, da. Jeg har faktisk et peiling, hvor dere er. Ja, bare leit etter en plass der er fullt av i sand. Ok, jeg tror det er en fight her borte. Jeg går og hjelper dem. Da! Ok. De står der. Greit. Det er greit nok, det vet du. Shit! Jeg har faktisk 2 gullsverd. Nei, jeg har 1 gullsverd! Og 1 ironsverd. Ops. Hvorfor? Greit, ok, dette her blir bra. Jeg kommer til å rundspille deg. Oi, hva skjer? Marius, jeg fant ut at jeg hadde 1 ironsverd og 1 gullsverd, faktisk. Jeg er sikker på det gulsvart. Hjelp, de skyter. Ja, det er jeg helt sikker på. Ok, ta frem. Åh, de skyter derifra. Sånn. Golden sword. Jeg må bare se, jeg. Åh, de er i basen vår, ass. Det er bingo basen jeg ikke har. Åh, Lars. Jeg vet ikke hvor sengen vår ass ikke har. Det er shit i. Der er en. Der er en her. Lars, opp i loftet. Der er en rauge her. Opp på loftet, ned i kjedleren. Lars, der er en rauge her. Jeg tror vi kommer til å bli ute nå. Lars, skånt deg. Jeg vet ikke hvor han er ved. Åh, er det her? Litt hjelp. Jeg spør om litt hjelp. Hei, Marius. Hallo, var det deg? Ja. Ok. Nei, var det her det var? Nei, jeg gikk ikke ut, jeg. Nei, ikke dumme. Hvor ble de av? Dine her! Ok. Det gikk fint. Og ikke hack og heller å hack Roblox, lol. Lol. Og gull, jeg bare legger det kister, tror jeg. Ok, her er det gull. Jeg glemte å sette ut. Jeg har 22 gull! Jeg er proff! Nei, jeg er proff! Åh, en bue! Jeg fant en bue! Ok, skal vi kjøpe... Trenger bare en pil. Den. Nå har jeg den beste buen. Jeg fant den beste buen. Den trenger jeg ikke. Så, sett med den der. Ja, den der. Sånn, i tilfelle bare. Åh, jeg hører folk skyte. Ok, det må gå. Ja, det var meg som skulle teste. Det var Lars, skal jeg teste min da? Jeg tror jeg testet den på... nei, jeg testet den på Lars. Nei! Sånn. Jeg fikk den. Nei, det var ikke så left da. Dette går ikke bra. Ok, hvor mange mener det? 10-5. Wow, her er vi har bygd. Ok. Det er jo slott. En inngang til et slott er det her. Så. Jeg glemte å kjøpe. Oi. Hacka igjen. Pickaxe. Der jeg går. Åh, de skyter på meg. Hjelp! Lars! Der. Det var rett ved kapt uttrykk. Sånn. Kom an. Ok, her kommer. Ok, jeg må bare sjekke. Ja. Back to game. Dette er spennende. Vi har spilt i 10 minutter nå. Oi, jeg bygger så mye feil akkurat nå. Dette går ikke bra. Kastverk. Det er en blå på den andre sin vei. Au! Nei. Er det deg, Lars? Wow, hjelp! Jeg hoppet mest nødt forbi. Nei, det var en røyge, så killa en blå. Jeg hoppet mest nødt forbi igjen! Lars, snakket du jo! Det er krise! Hallo, det er faktisk krise. Voldsomt store krise. Krise, hallo, Osral. Det er Lars, altså. Jeg heter Laffen05, bare sånn som dere vet det. Jeg heter 5. Og dette her var bra. Ja. Hvis dere ser han. Han er min beste kompis.
Skal vi se. Shit, shit. Nei, jeg mener bygg, bygg, bygg. Ok, nå tror jeg jeg treffer en. Ja da, jeg treffer en, jeg. Nå går det bra. Ja! Nei, vi er bare 9 spillere. Det er ikke bra. 9-5, det her ser ikke bra ut. Vi var 13, tror jeg. Ja, noe så. Men så er vi 9. Vi bygger oss over. 4 så løfte. Der er jeg ute! Jeg døde! Nei, jeg hadde 6 gull. Nei! Bue, nei! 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 Jeg hoppte! Nei! Jeg hoppte ned. Ok, 3 gull. 6 gull. Jeg har 9 stekker. Kjøp et svar. Røg er 4 igjen. De har ikke seng lenger. De kan ikke spåne mer. Det er bra. Kom an. Hvor okay. Hvor er den fyren da? Det er 3. Der. Ok, Mois, jeg bare gikk en klass. Ligger noe i kista? Ja da. Nei, det er 4 enda. 4 gull. Nei, 5 gull. Nei, jeg har kjøpt rett. Kom an. Jeg trenger... nei. Jeg bare trenger noe, så det er gøy. Jeg trenger... 20 gull! Den. Shit. 20 gull! Nei, den hjelmen heller. Ok. Ja, greit. Sånn. Sånn. Spring! De er fortsatt 4, det er ikke bra. Jeg tar ikke det gullet der nå, det tok jeg visst. Det var tabbe. Lars, du må hjelpe, hjelp! Jeg tar ikke det gullet, det tok jeg visst. Det var tabbe. Vi må springe, hvor ble det av? Skunt! Og vi har spilt i 12 minutter, akkurat! Dun. Nå! Lars, snakk du! Ok, jeg har 1000... Jeg har 9 stekker med sånn bronse. Så jeg bare prøver å hive det, så jeg... Nei, jeg glemte mat! Hvor dum er jeg? Jeg tar de i kista, jeg. Ok, nå har jeg altså... Mat! Nå har jeg 37 gull. Kom an. Sånn, det er nok mat. Røg er bare 3 stykk. Det virker bra. Kom an. Ta de. Gjør det. Gjennomfør det. Vis at du kan være en mann. De er bare 2 igjen. Vi kommer til å vinne. Dette er så bra. Vi vinner igjen. Der er det. Spring over. Fra alt. Hvorfor måtte jeg døve sist? Jeg kunne jo tatt noen ego. Ok, jeg har 41 gull. Hvorfor har de ikke tropper her? Jeg har 41 gull. Lars har 41 gull. Det bør legge i kista hvis du skal gå... Angriper her. Ja. Vi er profesjonelle. De to siste har skybase på rød. Nei, Xandu. De har skybase. Nei, jeg glemte ikke sand nå. Hvordan skal jeg få meg over da? Jeg kan ikke. Nei, jeg er ikke god nok til det. Jeg trenger sand. Hjelp meg. Jeg trenger sand. Eller skal jeg ta? Nei, jeg våger ikke ta. Nei, det klager ikke. Jeg trenger sand. Hallo, jeg har 7 stekker med... Så jeg bare tar sjansen da? 1, 2... Jeg tar sjansen. Jeg klarte det! Jeg er jo profesjonell! Her er en annen blå. Hello from the outside. Ok, gå til deg. Wow, her har de bygd kolossalt. De er 2 spillere igjen, de har skybase, sier noen. Ja, kom an. Bare tar alt det, så bygger jeg sånn, men jeg lager så mye sand som mulig. Ok, dette her skal gå, jeg tipper vi vinner, for det er med 9 stykker, og det er 2 stykker, så dette her skal nok gå bra. Sånn, nå har vi plenty nok av alt, eller vi må ta litt stakkete. Med sand. Nei, går det ikke. Ok, da hiver vi den. Hiver han vekk da. Nei, han bare kommer igjen. Ok. Sånn, da tror jeg vi kan bygge oss opp. Gå høyest mulig for å sløse minst mulig. Hvis vi går rett ut forbi. Sånn. Ja, men hvor er det de? Ok, vi bare ser at vi begynner her. Vi skal klare å ta de. Nei, det er ikke sikkert for best i det, så hopper de over til oss. Og så tar de. Men det tviler jeg så inn i granskene på.
Der. Ok, her. Her oppe er sikkert basen en plass. Da går jeg opp her. Nei, det var en røyk som killet en blå. Ok, nå må jeg gå. Ja, det er klart. Nei, det... Hæ? Der, sånn. Jeg har... Der vant vi! Ja, han vant på 15 minutter og 38 sekunder. Ja, vi er super. Takk for oss. Ikke glem å like og abonner hvis du ikke har gjort det. Ja, det var det. Takk for oss. Ha det. Ha det.